Det neste huset basert på Helene Alving i Ibsens Gjengangere. Jeg definerte programmet at det skulle slik at det skulle være et hus for en enslig mor og et barn. Det er en modell. Huset er i to etasjer. Hele boligen er på en måte løftet opp fra bakken, akkurat som man gjør når man har et barn, og det kommer en sint hund løpende, så løfter man barnet opp for å beskytte det. Det er akkurat samme tanke som ligger til grunn for denne løsningen her, hvor man på bakkeplan har en stor innelukket hage, så har man en inngangsdør, og så har man en stor rampe som begynner å lede en oppover mot boligen. Så kommer man opp til etasjen der man bor. Man har da gått langs tre av husets sider, og man kommer inn på den fjerde siden, som er stuen, som er det eneste rommet som har en fasade mot, altså som har vinduer direkte, eller gulv, og opphold direkte mot fasaden. Mens alle de andre rommene, kjøkkenet, trappen ned til badet, morens rom som ligger her, og barnets rom som ligger her, er skjermet på en måte av hele denne rampen som fungerer som en buffersone, slik at det livet som skjer her på en måte aldri vil kunne sees utenifra. Man er for langt inne i huset, bortsett fra det man velger å la foregå i stuen, der alle folk kan se hva som skjer. Dette huset består egentlig bare av to rom. Og det er barnets rom, som ligger inn mot en lysgård med et stort vindu ut mot lysgården. Altså en sluse ut til resten av huset, som da på mange måter kontrolleres av moren. Hun kan sitte her inne og høre om det kommer noen nede i første etasje, eller høre hva det vil bli sagt i stuen, for det er på en måte ingen andre vegger i huset. Det jeg prøvde å jobbe med her, jeg ser til at det er egentlig bare et eneste stort sneglehus, hele dette huset, med unntak av barnets rom. Her er det et snitt, slik at man ser ned trappen som leder ut til hagen. En trapp som går ned fra barnets rom. Men det jeg prøvde å jobbe med var forholdet på en måte mellom beskyttelse og kontroll, og å forsøke å fange det som er, synes jeg, veldig veldig utfordrende og spennende som tanke, nemlig den kompleksiteten, eller det, ja, kall det kompleksiteten, som ligger i forholdet mellom mor og barn, noe som er det mest naturlige forholdet i verden. Det er, man passer på hverandre og beskytter hverandre, men det er likevel på en måte hele tiden på grensen til kontroll, og det er hele tiden en sånn en tosidighet som gjør hele forholdet veldig komplekst. Modellbildet fra hagen, som det, da egentlig bare er en forlengelse av barnets rom, med dør inn til den trappen som leder opp til barnets rom, og hvor den eneste kontakten med resten av huset er egentlig en dør her oppe i stuen, hvor man kan tenke seg at man kan stå og rope at nå er middagen klar, eller så. Og så er det en hageport bak her, som gjør at man kan egentlig komme og gå akkurat når man vil, uten at mor merker det. Tilbake til en sånn tolkning da, som ikke kan forklares logisk, eller utifra en sånn nøytral, på en nøytral måte. Kjernen i dette huset er disse to sengene. Barn og moren sover inntil hverandre, men med en vegg imellom seg. Dette er et betonghus, så det er en absolutt tilstand. Det neste huset er basert på Olav Duuns romantrilogi Medmenneske, eller som begynner med Medmenneske. Det er Ragnhild, den unge bondekonen i denne romanen, som var utgangspunkt for programmet mitt. Hun blir jo gifter seg med en gutt,
Og så oppdager hun, eller så viser det seg at svigefaren er en tyrann, og hun ender med å ta livet av svigefaren for å redde resten av familien. Noe hun på en måte må bote for resten av livet. Hun havner på tukthus. Men det som er fantastisk med hele denne fortellingen er at hun aldri i løpet av hele sitt liv, blant annet da store deler av det i tukthus, oppfatter seg selv eller opptrer som noen martyr eller som noe offer. Dette her er da et hus for en husmor. Det er et hus for fem personer. Samme program som alle de andre, med en inngang. Et kjøkken. Kan tenke seg kanskje en spiseplass. Bad. Fordelt på to steder i huset, to soner i huset. Og så fem soverom. Det som er spesielt i denne bygningen her, er at som også da er på en måte en arkitektonisk fortolkning av husmorrollen, det er at dette her er et helt lukket hus. Det er bare soverommene som har store vinduer utad. Det vil si at husmoren som går hjemme, eller den løsningen er på en måte en gestaltning av ideen om husmoren som går hjemme og lever sin dag i boligen, og som gjennom barnas og ektemannens fortellinger fra livet utenfor får innhold i sin hverdag. Så det som da er fellesrom blir opplyst gjennom individenes eller de ulike familiemedlemmenes rom i boligen. De er utformet med store glassdører, og så er det skyvedører. Doble skyvedører som gjør at de kan stenges av, eller de kan enten være helt åpne, eller de kan stenges av med glass, eller de kan stenges av med glass og lemmer, som gjør at man hverken ser eller hører noe av det som skjer her inne. Det betyr at hvis det er et forhold i familien hvor man involverer hverandre, så er dette her et lyst hjem å være i. Jo vanskeligere klima det blir i familien, jo mer lukket og mørkt blir morens tilværelse, eller morens hjem, morens rom. Dette er et hus i stål, et helsveiset stål, sammenhengende stålskall som er kledd innvendig med massiv tre elementer. Det siste huset er basert på en amerikansk roman. Jeg trodde til å begynne med at jeg bare skulle jobbe med norske forfattere. Slik ble det ikke. Don DeLillo skrev i 2000, var det vel? Eller 2001, The Body Artist, om Loreen Hartke. En kvinne som helt uventet opplever at mannen tar selvmord, og hun blir enke. Hennes bolig, eller enkens bolig, er et helt åpent rom, uten egentlig noen romlig underdeling. Rommet befinner seg mellom to hager. Det jeg tenkte da jeg jobbet med dette huset, handlet om det å leve med savn, eller det å aldri kunne være to steder samtidig, og alltid måtte på en måte leve mellom to situasjoner hvor man kunne ikke velge begge to, man måtte kunne bare oppleve en av dem av gangen. Hvis man var her, var man ikke der, og motsatt. Og så var det tanken om at i et sånt kaos, så ble de ulike daglige ritualene uhyre viktige. Altså det å lage mat, det å gå på do, det å sove, det å tenne fyr, tenne på peisen, det å holde seg ren. Det ble liksom øyer av mening i en ganske kaotisk tilværelse. Og disse stedene i huset fikk forskjellige eller lysinnslipp. Dette er et teglhus. Og for eksempel så ble sengen utformet slik at man kunne ligge her og se og få direkte lys opp i himmelen. Man kunne ligge og se på stjernehimmelen. Og de andre kjøkkenene og badene fikk sin egen måte å oppleve lyset på. Og på en måte var tanken da at man kunne
begynne å konstruere en ny mening ut ifra disse punktene i huset.